Vi sitter i Skaugårds hus ute i Langsund og koser oss, og her skal det handle om Piaf i helgen, skal det ikke det? Det skal det. Det blir kanskje ikke så koselig historisk sett, for det jo absolutt en dramatisk historie som den dama levde. Mm. Og den skal du fortelle? Den skal jeg fortelle, både på lørdag, som ble så fort utsolgt at vi måtte sette opp ekstra på fredag. Der det noen få plasser igjen, tror jeg. Og det blir jo det, altså som du sier, det som var mest, som har gjort meg mest undrende, det jo at folk hører jo etter. Mm. Og det ikke jeg så vant til, å kunne prate så lenge uten å bli avbrutt. Så det men det jo en fascinerende og egentlig litt grusom historie. Mm. For i løpet av showet så det både musikk, og du forteller det her. Hvordan det å ha en sånn type forestilling? Det ganske nytt for meg da, som bare har stått og synge og formidlet tekst med musikk. Det synes jeg ikke lett, men det på en måte, det enklere fordi du har musikken å lene deg på. Mens her står du ganske naken med den mikrofonen da. Og alle hører hvert minste pip du sier. Men jeg så opptatt av den historien og livet hun levde, at det mulig. Jeg i hvert fall, har det i hvert fall veldig hyggelig når jeg forteller det, selv om det en brutal historie. Les yeux qui font baisser le mien, un rire qui se heurte sur sa bouche, voilà le portrait sans retouche. De l'homme auquel j'appartiens. Quand il me perra dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Kan du ikke ta altså denne barndommen som Piaf har hatt, kan du ikke ta to ord om det, for det er heavy greier. Ja, altså hun var jo ikke velkommen her i verden. Mora hennes var vel delvis trakk på gata, hadde vel fast følge med faren til Edith da hun ble gravid. Fant ut etter 2 måneder at det passet ikke for henne her med småunger, og så hun da gikk ut i fødselspermisjon, eller ville ut av fødselspermisjonen. Mm. Så hun leverte da den 2 måneders gamle babyen til sin mor, som var en mer enn rødvinsmarinert svimmel sak. Og der fikk hun omtrent ikke mat, altså det kunne like godt være en skvett med rødvin på den tåteflaska som noe annet. Og loffen ble gjerne dyppet i litt rødvin da, og puttet eia, for da holdt han seg rolig, sov så godt. Mm. Og faren var jo da soldat, det var første verdenskrig det her, men han kom til likevel innom for å sjekke hvordan det var da han fikk perm. Men da han hadde i hvert fall 19 unger rundt omkring i Frankrike, så han var om seg. Ja, det får han sikkert. Ja. Nei, så det altså før hun liksom fyller 2 år, så det jo drama. Mm. Og da får jo han se hvordan hun har det hos mormor, og skjønner at hvis ikke han gjør noe, så lever ikke den ungen i morgen. Så dette får man høre litt om, og så de som løser billett, de til å hjelpe litt i forhold til Skaugårds hus også, ikke det? Jo, for vi har fått skjenkebevilgning, og da det en av foreningene her, Bamle Øl- og Nyttelseforening, som tar seg av salget i barn. Og så har vi medlemmer fra Langsund Vel, og så har vi fra Kivanis og Mannsangen, som da jobber dugnad under forestillingene både fredag og lørdag. Ja. Og overskuddet av salget går da rett i huskassa, og det trengs, for det et sjeluk. Et veldig godt formål. Gleder du deg til helgen? Jeg gleder meg, det litt sånn skrekkblandet fryd, men jeg har lovet meg selv, nå har du blitt så gammel, Anita, gled deg. Mm. Og det jo veldig takknemlig at så mange kommer for å se og høre. Det setter jeg veldig pris på. Ikke sant? Mm. Fredag og lørdag i Skaugårds hus, altså. Nå tror jeg jammen vi skal få en liten smakebit også. C'est nous le monde de la cloche, cloche qui s'en
C'est nos lait pommés, les purées de pommés, qui sommes un soir n'importe où. Nous savons pourtant que pas sexy gens, mais personne n'en veut, et bien tant pis pour eux, qu'est-ce que ça fout.